Skal vi åpne for spørsmål fra salen? Og jeg har allerede tegnet noen. Heisan, her var det... Hvem det som ikke tegnet seg? Ja, nei, ja, flere her. Veldig kjapt, utenriksminister, spørsmål også fra ordstyrer helt til starten her, før vi begynner å åpne opp. Du nevner sårbare stater, du nevner Syria, det går raskere i revers enn fremover ofte, og Afghanistan og så videre. Den pekepinnen vi kanskje har nå som er best, selv om det er et unikt case, er Afghanistan-rapporten som kom. Og trass en del positive funn, absolutt, på helse, landsbyutvikling, utdanning og så videre, så er det nok så nedslående. Ganske mange av de tingene som man har lært at man ikke skal gjøre i bistanden, gjøres likevel, og det skjer. Og det, jeg kan nevne mange ting, men ansvarliggjøring og for givere i stedet for borgere, manglende koordinering og så videre og så videre. Hvordan kan man unngå dette hvis Afghanistan var et prestisjeprosjekt, og man skal inn i andre sårbare land og stater hvor man møter disse problemstillingene? Hvis man kan skimte noen svar, så står det i den rapporten og andre for så vidt også evalueringen at det ligger i politisk og bistandsfaglig innsikt og en tilstedeværelse i landet som kan gi en økt forståelse av den konteksten man jobber i, bedre analyse på forhånd, mer edruelig pengebruk som sikrer en god forvaltning. Og dette vil jo fordre, som det står i en del rapporter, at man aksepterer mindre politisk synlighet, altså politikere aksepterer det, og resultater som tar lengre tid. Paradokset, tror jeg, er at politikere naturligvis vil vise til raske resultater og politisk synlighet for å vise den gjengse norske borger at her skjer det ting. Men det leder allikevel til en sånn kontraproduktiv prosess, hvor man får disse liksom nedslående rapportene. Hvordan ser du på det nå som man skal øke engasjementet der i sårbare stater? Det er et vanskelig dilemma, det forstår jeg, men like fullt et reelt spørsmål. Så åpner vi. Jeg synes det var en nyttig gjennomgang, den rapporten som kom. Nå skal vi regne å gå igjennom også det som står der, og det er jo mange aktører som har hatt sterke oppfatninger om det Afghanistan-engasjementet, og det kan jo ikke sammenlignes med alle andre engasjementer i sårbare stater. Det var en helt spesiell situasjon, og jeg tror man må alltid tenke hva var alternativet? Var alternativet at Taliban og Al-Qaida fortsatt skulle sitte i Kabul? Ingen jenter gikk på skole. Kvinner kunne ikke gå ut av huset. Det var et arnested for lansering av internasjonal terrorisme. Det ikke blitt lansert internasjonal terrorisme fra Afghanistan. Bortimot 4 millioner jenter går på skole i Afghanistan. 8 millioner barn. Jeg var i Kabul for 3 uker siden på en svær kvinnekonferanse. 400 kvinner. 20% av parlamentarikerne er kvinner. 4 sterke kvinner sitter i den afghanske regjeringen. Det er nå afghanerne som tar større og større ansvar for sin egen sikkerhet. 350 000 afghanske sikkerhetsstyrker med noen tusen fra våre land som er med på opplæringen av de. Skulle vi bare sitte og sett på dette? Skulle vi latt Osama bin Laden fortsette å lansere internasjonal terrorisme fra Afghanistan? Det er veldig lett å stille kritiske spørsmål til det man har gjort, men det kontrafaktiske er også helt avgjørende, og jeg tror ikke det å sitte med hendene i fanget og ikke gjøre noe i Afghanistan var svaret, men vi skal lære av den enorme ressursbruken som var i Afghanistan, og jeg mener at det er nok ikke vært sammenheng mellom den enorme ressursbruken og det man har fått igjen av utviklingspolitiske effekter. Man har fått igjen utviklingspolitiske effekter, men må ha bedre resultater i andre sårbare stater enn det man har fått til i Afghanistan. Men det å ikke engasjere seg der var aldri noe alternativ etter mitt syn. Mm, takk. Da har vi Dan Banik fra Universitetet i Oslo. Vi har Wenche Fohne her. Vi har Ole Jakob Sending, og vi har Sturla Henriksbø bak der. Så da begynner vi med de 5, og så er det flere også, jeg har notert. Ja, vær så god. Takk, Nikolai, og takk til utenriksminister for veldig mange spennende perspektiver. Jeg kan allerede se at nå skal vi snakke om The Ten Commandments of Norwegian Development Policy fra Norge. Det var et godt rykte. Ja, ikke sant, The Ten Commandments.
To veldig korte aspekter som jeg tror relatert. Det ene at vi har ofte vært veldig opptatt av å snakke om hvor generøse vi er. Og lite om hvordan vi skal bruke disse pengene. Så jeg synes det veldig fint, takket være Civita-rapporten og andre diskusjoner vi har hatt, at vi har større fokus på det kortsiktige versus det langsiktige, om vi skal ha færre land, om vi skal ikke bare styrke sårbare stater når det gjelder statsbygging, men også sørge for at det bedre kvaliteten i disse regimer. Men la meg snakke om det som vi ikke snakker så veldig mye om, det partnerskap. Hvordan skal vi få til et reelt partnerskap i utviklingspolitikk? Du har nevnt dette med bærekraftsmålene og så videre. Det en større enighet nå om at det handler ikke om oss og dem. Det handler om at vi alle sammen. Og vi snakker ikke om at Norge skal drive med veldedighet. Vi snakker om kanskje styrke rettigheter. Og mange av de studiene vi gjør, særlig i Afrika, viser at ungdom, og veldig mange av de her som har blitt klassifisert som middelklassen, ønsker seg å bidra. De vil ikke bare få ting, de vil også kunne gi noe tilbake. Og her vil jeg si at kinesere har vært diplomatisk flinkere ved å si at vi vil ha vinn-vinn. Så jeg lurer litt på om ikke Norge kunne, noen ville si, flagge sine interesser. Jeg vil si kanskje formidle sine ønsker bedre, tydeliggjøre hva det man vil med visse land. Har man en langsiktig plan for visse land? Hvordan kan man ikke bare gi, men kanskje få noe tilbake? Ikke nødvendigvis alltid en vinn-vinn-situasjon, men noe mer. Men det viktigste årsaken til å formidle og klargjøre norske prioriteringer handler ikke om hva vi skal få tilbake, men å faktisk ansvarliggjøre myndighetene via å gjøre våre politikk kjent overfor alle disse ulike grupperne. Slik at vi skal ikke bare fortsette med en politikk hvor vi har passive mottagere, men faktisk oppfordre til aktive agenter i utviklingspolitikk. Takk. Takk for det. Da tar vi et spørsmål fra Ole Jakob Sending i sammenslengen, og så får du svar på de to, og så Wenche Foen etterpå. Tusen takk. Veldig spennende gjennomgang. Jeg har et spørsmål, og det knytter seg til om ikke Norge særlig står i fare for å gå glipp av en veldig stor mulighet. Det flere grunner til det. Det ene at utviklingspolitikk og bistandens rolle i utviklingspolitikken som du selv nevner, i stor endring. Det kommer mange nye aktører til. Bistand som sådan blir relativt sett mindre viktig. Til tross for det så dette store paradokset fortsatt der, og det at bistand vet vi at fungerer best der det allerede gode institusjoner. Men at bistand som sådan ikke særlig effektiv i å lage de institusjonene. Det peker i retning av et enormt behov for innovasjon og ikke minst risikovillig kapital. Av de tingene du nevnte nå så jeg ikke veldig store grep knyttet til å få til det. Du snakker om resultatorientering og læring. Men det klart, det regimen vi har i dag måler resultater på en måte som ikke gir veldig sterke insentiver til innovasjon, for det betyr at du ofte må mislykkes. Og det regimen vi har i dag ligger heller ikke til rette, tror jeg, tilstrekkelig grad for å legge på bordet risikovillig kapital. Så hvis du kan si noe om det, så hadde det vært fint. Takk. Kan du svare på det, utenriksminister? Først til dette med risikovillig kapital og bygge statsinstitusjoner og lignende. Gjennom den betydelige opptrappingen vi har hatt av Norfund, så har vi også sagt til Norfund at når de går inn i vanskeligere og mer krevende markeder, så vil de også ta større risiko, ikke minst sør for Sahara. Og det må man være klar over. Og vi kan ikke komme etterpå og si at nå tappte dere penger der og der. For klart, de skal ikke tappe unødvendige penger, men de må også være villige til å ta risiko. Tar du risiko, så kan noe gå tapt. Hvis man skal satse også på andre fond og fremover, og andre som går inn med den type kapital, så må det være en... Det ser jeg på som en selvfølge. Det som, og så det til det første spørsmålet. Du kan si, det som skjer utenfor landets grenser, det som skjer i den sentralafrikanske republikk, skjer også i Norge.
noen måneder senere. Altså, dette med å definere Maghreb og Levant og Sahel som områder langt unna, det ikke mulig, for vi alle samme båt. Så det allerede en innebygd, så det et humanitært imperativ at vi skal hjelpe de som trenger hjelp, men det også i egeninteresse, akkurat som Marshallhjelpen fra USA etter 2. verdenskrig. Det var for å være med å gjenoppbygge Europa, men det var også basert på at det var i USAs interesse at vi lyktes. Og det gjelder også mange land i Nord-Afrika og i Sahel. Og så er det et paradoks at i en del land så bistand relativt sett utrolig viktig, ikke minst i sårbare stater, for det det vanskelig. Du får ikke veldig mange til å gå inn og foreta store investeringer i den sentralafrikanske republikken i dag. Det må bistand spille en vesentlig rolle, men hvordan skal den innrettes slik at du over tid får på plass statsinstitusjoner som veldig krevende gjennom bistand, som du var inne på? Det og hvordan skal man få inn den private kapitalen? Dette det sikkert mange her som kan svare på, men det krevende dilemmaer. Men som jeg også sa innledningsvis, jeg ser ikke noe alternativ til å bidra til å støtte opp om svake stater som i ferd med å kollapse. Men vi må bare gjøre det på en riktig måte, men være ydmyk, og så må vi også være ærlige og kommunisere risikoen med det. Hvis de norske folk ikke vil gå inn i stater hvor det for eksempel eksisterer korrupsjon, så får vi ta det til etterretning. Jeg mener at vi kan ikke for eksempel la være å gå inn i Mali, fordi at alt ikke perfekt, for det det ikke. Og det stor risiko, men risikoen for ikke gjøre det, men det større også for oss selv. Ok, da skal vi gå videre med spørsmål. Jeg må minne om at dere må ha veldig korte spørsmål, helst 30 sekunder. Jeg har fått så mange påpakninger fra sjefen min nå, at jeg får høre det, ikke dere. Så Wenche Fohne først, og så tar vi Arnfinn Nygaard fra RORG etterpå. Han noterte. Ja, Wenche Fohne fra Kirkens Nødhjelp. Tusen takk for en veldig god redegjørelse, og tusen takk for at du slår fast at kamp mot fattigdom det viktigste målet for utviklingspolitikken. Jeg tenker viktige ting skal sies helt eksplisitt, så tusen takk for det. Kirkens Nødhjelp støtter deg veldig i at bistand skal være katalytisk. Det betyr ikke at livet i bistanden i dag oppleves veldig passivt. Kanskje tvert imot, men vi veldig opptatt av at det fremtiden. Og så støtter vi deg også veldig i at aktive investeringer kanskje enda viktigere i tida fremover nå. Men vi opptatt av at skatt nok like viktig som aktive investeringer også i tida fremover, og at varig utvikling ikke skjer uten at det gjøres noe dramatisk med skatt i de landene vi her snakker om. Og skatt også enormt viktig for å motvirke den ekstreme ulikheten som vi ser i verden. Så to konkrete spørsmål. Hva dine ambisjoner for arbeid i Financing for Development? Og hva tror du om forslaget om at en koordinert dialog om økt skatteinngang en forutsetning for å motta langsiktig bistand? Takk for det. Da det Arnfinn Nygaard her. Skynd deg, Torsten. Nå skal han svare etter det, utenriksminister. Takk, ja. Arnfinn Nygaard fra RORG Samarbeidet. Ja, takk for en veldig fyldig, engasjert og offensiv redegjørelse. Jeg savnet imidlertid kanskje litt mer om de utfordringene vi står overfor på det som skulle være ditt kanskje viktigste felt, nemlig å bidra til en mer samstemt politikk for utvikling. Det jo derfor du som første utenriksminister på mange tiår også fikk ansvaret for utviklingspolitikken. Du startet med å si at utviklingspolitikken en integrert del av utenrikspolitikken, og det jo veldig riktig. Det var jo sånn uhjelpa startet etter 2. verdenskrig. Og jeg har lyst til å sitere LO-leder Konrad Nordahl fra hans 1. mai-tale i 1951. Det beste positive forsvar for vestens kultur og vår livsform å heve levestandarden i utviklingslandene. Jeg mener utgiftene dette forsvaret burde bli en del av vårt lands forsvarsutgifter. Når jeg hører deg snakke om veivalgsmeldingen og en del av debatten rundt det, så føler jeg at situasjonen i dag kan minne litt om den situasjonen, at vi føler oss mye mer truet enn tidligere, og at egeninteresser og sikkerhetsinteresser veier tyngre. Når Verdensbanken gjennomgikk erfaringene med bistand etter den kalde krigen, så var det en av deres begrunnelser for at resultatene ikke ble slik man hadde håpet, nemlig at kaldkrigsmotiver
fikk for stor plass. Derfor var ikke bistanden effektiv. Mitt spørsmål til deg er knyttet til det at altså, det har skjedd dramatiske ting etter at du ble utenriksminister, som du ikke har god tråd på, og det er derfor vi har fått denne veivalgsmeldingen. Men hvordan opplever du at handlingsrommet for å føre en mer samstemt politikk for utvikling har endret seg på din vakt? Takk. Da kan du svare på det. Jeg mener at det har blitt tydeliggjort ytterligere behovet for å ikke se på bistand isolert. Og som jeg prøvde å redegjøre for også, så må det ses i sammenheng med den politikken vi driver innenfor fred og forsoning, handelspolitikken, det med å skape investeringer, det å bidra til at man får på plass de nødvendige skattesystemene, dette jeg nevnte med menneskerettigheter, det jeg nevnte også med godt styresett, det jeg nevnte med reproduktiv helse, kvinners rettigheter. Og det er jo litt til det som Fone var opptatt av med skattesystem, det som heter nasjonal ressursmobilisering, som har kommet mye tyngre inn. Og nasjonal ressursmobilisering betyr flere ressurser i utviklingslandene, men kanskje vel så viktig er at det er en forutsetning for videre utvikling, at du selv ser at du har et skattegrunnlag, og at du selv kan bestemme over dette, og kan bruke det forhåpentligvis til fornuftige ting, og du kan gå til valg på dette. Det er nok det som også bidrar til positive prosesser i landene. Og gjerne det som Fone også sa, at i dialogen med partnerskapsland, så må vi utfordre dem på dette med eget skattegrunnlag. Og jeg vil være kritisk og gå veldig tungt inn i land, som nye land, som viser manglende vilje til å adressere det spørsmålet. Men å sette det som en liksom, trussel at hvis dere nå ikke gjør slik og slik på skattebiten, så vil vi trekke oss ut. Der har vi blandet erfaringer, for å si det slik. Så vi må jo heller bli enda bedre til å få land til å få lyst til å gjøre og gjennomføre de riktige reformene. For at vi skal komme og fortelle hvordan man skal gjøre det, det er blitt vanskeligere og vanskeligere. Vi ser for eksempel hvordan ICC, som er en fantastisk viktig institusjon, hvordan den er under press i Afrika i dag, mister dessverre legitimitet, så vi må aldri komme inn i den, dynamikken. Ja, takk for den. Da jeg kunne jo svart i 5 minutter til. Ja, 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 nei, men det er fint det. Det er jeg skal ha meg inn 30 sekunder. Ja, 30 sekunder. Jeg vil bare si, uttrykke min glede over igjen å høre utenriksministeren snakke om sine arbeider. Jeg har et problem som jeg lever med. Og det er at jeg har på et tidspunkt efter å ha holdt i Brasil i 40-50 år, så gikk jeg inn for å gjøre noe i Afrika, og har et prosjekt der som jeg har forsøkt at det skulle bli et norsk prosjekt, og det fikk jeg aldri til. Og så jeg arbeider nå med fransk, engelsk og amerikansk deltakelse. Hva er det jeg gjorde gærent som jeg ikke fikk til norsk deltakelse? Det er mitt spørsmål, og jeg venter ikke noe svar. Et såkalt retorisk spørsmål, men jeg vil legge til deg, Lorentzen. Du har jo gjort utrolig mye riktig i ditt liv, da. Ja. Kudos for det. Ja. Fint. Da har vi 2 spørsmål til. Først deg med den svarte bleseren, og så deg på første. Lincoln Berman, bare til utenriksministeren som snakker om utenrikspolitikken og utviklingspolitikken som nærmer seg, eller som blander seg i hverandre, og den kompleksiteten som dette utgjør i vårt utenrikspolitiske arbeid. Hvordan ser du den forandringen i ditt eget arbeid, i vårt forhold til andre land, i vårt bilaterale forhold? Hvordan denne kompleksiteten utspiller seg, hvordan det kreves en høyere tenkning, rett og slett, ved at kompleksiteten i utfordringene internasjonalt har økt, og at du har alt dette på ditt bord. Hvordan utspiller dette seg i vårt
i samarbeid med andre land, like sinnede, like så som land som tradisjonelt har fått mottatt bistand. Ja, og så kan du ta ditt spørsmål, og så kan du svare etter det. Mm. Thank you. My name is Comfort Onye. I am a Ugandan, and I live here in Norway. Mr. Minister, you mentioned, when you mentioned the assets in the development politics, that was NORAD, NUROF, and so on and so forth. Then I nodded my hand and I said, oh, so it is true. Diaspora in Norway is just a liability. We are not an asset. I will prove my point. 6 weeks ago, two diaspora organizations visited here, one from Sweden, one from UK. They came as assets in development politics from those nations. They came as managers, monetary and economic resources in development politics. My second point is, when we are talking about development politics, Africa is mentioned almost every other sentence. It beats me that in Norway events we have a so-called consulate in African affairs, and you don't find an African there. How can really a foreign body alone be a consulate in a culture that is not even theirs, and they don't include the we are here, Africans. Or are we going to, well, in fact, in relation to the projects that we are going to begin now, the program target, Quality Education 2030, that means we are going to talk about people's history. How is Norway going to counsel African mother language history when we are not even on the, on the so-called Council of War? Okay, thank you. Vær så god, utenriksminister. Etter dette så skal jeg bare si, da har jeg Sturla Henriksbø, da har jeg Øyvind Eggen, Kari Helene Partapoli og Regnskogsfondet. Vær så god. Til linken og kompleksiteten, så har jo de 25 siste årene vært veldig gode år. Så det er jo veldig om at vi nå ikke går ifra en tenking globalt som har vært en vinn-vinn-tenking, litt sånn nullsum-spills-tenking. Og det mener jeg er en av de store utfordringene. Vi opplever økende nasjonalisme, proteksjonisme og populisme. Summen av dette er jo en toksik cocktail som kan føre til at mye av det vi har oppnådd kan bli svekket, og at vi ikke greier å gjenta det vi har fått til de 25 siste årene, nemlig en dobling av den globale veksten, en halvering av de som lever i ekstrem fattigdom, på toppen av det kommet til 2 milliarder mennesker, en firedobling av den globale handelen i samme perioden. Nå ser vi at veksten i verdensøkonomien er sterkere enn veksten i handel. Det er ingen god indikasjon. Og så må vi også fremover greie å skape den nødvendige stabilitet og forutsetninger for utvikling i de fattige landene i verden. Dette er, det er mer komplekst enn det har vært på lenge, og vi ser også at veksten i verden må avta noe i de for eksempel store økonomiene, sånn som Kina. Går, hvordan vil det utvikle seg fremover? Hvilke følger vil det få. Når det gjelder diasporaen, så har vi veldig god erfaring med de ulike diasporaene vi har i Norge, og jeg mener at vi trekker veksler på de også når vi utformer politikk, både for Somalia, hvor vi har en stor diaspora, vi har en veldig engasjert diaspora, for eksempel knyttet til Pakistan, har hatt mange møter med disse. Så jeg mener at vi er relativt gode på det. Vi kan kanskje bli enda bedre, men vi er oss det veldig bevisst. Takk for det. Da er det deg. Bare bra. Ja. Jeg heter Sturla Henriksbø og er leder for KrFs internasjonale utvalg. Og jeg må si at jeg er veldig lettet over å høre deg fastholde
det målet for utviklingspolitikken og for norsk bistand og utrydde fattigdom i tråd med bærekraftsmål nummer 1. Og det ultimate målet, sier du, er å gjøre de fattigste landene til mellominntektsland, sånn at de ikke behøver bistand lenger. Og det er jeg veldig glad for, for jeg, jeg må si at jeg har vært litt i tvil om hva som egentlig var målet. Og jeg er glad for at du derfor sier det eksplisitt. Man har sett en del av de justeringene av utviklingspolitikken som regjeringen har gjort, både til, med fokuseringen på dette beltet fra Mali via Sahel til Afghanistan og Pakistan, som står i noe kontrast til at av de 48 MU-landene så er 34 av dem i Afrika sør for Sahara. Og på tross av at man, du sier at du ønsker å fokusere på de frivillige organisasjonene, så foreslår du i fjor høst å kutte sivilsamfunnspotten med 2/3. Til tross for den viktige jobben som de gjør med den langsiktige bistanden. Og egentlig mest bekymringsfullt er jo kursen og det som ligger til grunn for at man skal se for veivalgsprosjektet, hvor man skal se da utviklingspolitikken gjennom en sikkerhetspolitisk prisme, som du sier. Og vår frykt er jo nettopp at utviklingspolitikken og fokuset på de aller fattigste skal bli spist opp av sikkerhetspolitikken og den øvrige utenrikspolitikken. Så i mangel av en helhetlig utviklingsmelding, så har vi i KrF tatt initiativ til å lage en alternativ melding som ser på utviklingspolitikken som helhet, og håper at den kan bidra i hvert fall til en god debatt rundt utviklingspolitikken og hvordan virkemidlene kan stå i forhold til hovedmålet. Og mitt spørsmål til deg avslutningsvis, utenriksminister, er hvordan vil du gjennomføre en resultatmåling av utviklingspolitikken og se om det står i forhold til det hovedmålet som du har nevnt om å gjøre alle de fattigste landene til mellominntektsland? Og i så fall, er du villig til å endre kurs hvis du oppdager at de virkemidlene og det fokuset som du nå har etablert ikke leder godt nok mot det målet i forhold til en ren fattigdomssatsing på de fattigste landene? Takk, da tar vi Øyvind Eggen der, og så Per Øyvind Bastø etter det, og så kan du svare etter det. Hei, Øyvind Eggen. Jeg har jobbet med bistand i flere år, og jeg hadde aldri trodd at jeg var den som skulle be utenriksministeren om å tenke mer på nærområdene. Men nå tenker jeg på viktig jord og terrasse og områder rundt. Helt opp til Bygdøy allé omtrent. Og bakgrunnen er det at det hevdes av troverdige kilder at det står ikke så veldig godt til med forvaltningen av norsk bistand og norsk utviklingspolitikk, og at ingenting i din tale så langt tegner til å gjøre det lettere å forvalte dette politikkområdet. Og nå vil jeg bare insistere på at jeg snakker ikke noe først og fremst om sånn byråkratiske øvelser som å forvalte tilskudd, avtaler og dokumentere resultater og sånt. Jeg snakker om å disponere og forvalte den kunnskapen som trengs for å gjøre så vanskelige valg i så komplekse sammenhenger. Jeg snakker om evne til å gjøre strategiske prioriteringer, til å jobbe godt opp mot en ambisjon som innebærer stort sett å gjøre nesten alt godt i nesten hele verden. Og det krever ganske mange folk, og det krever ganske mye ordentlig arbeid. Mm. Og så prøver vi masse bak det. Ja. Da tar vi hele evalueringsavdelingen. Nå er vi i gang. Ja, takk til utenriksministeren. Du nevnte selv at mange evalueringer påpeker vanskeligheter med å nå de hårete målene som du selv uttrykte det. Nå vil ikke jeg si at du la fram hårete mål nå, men du har i hvert fall lagt ambisjonsnivået veldig høyt. Og spørsmålet er hvordan hva du vil gjøre for å sikre nødvendig kapasitet og kompetanse for å nå disse målene. Takk for det. Da kan du svare på det, utenriksminister. Tusen takk. Tre veldig gode spørsmål. Gir meg jo anledning til å presisere en del ting også. Først, Sturla, så må jeg jo si at det var jo at det ble skapt spenning rundt om jeg var sterk tilhenger av det første bærekraftsmålet, nemlig avskaffe all ekstrem fattigdom. Det hadde i alle fall den siden ved seg at alle ble glad da jeg gjentok bærekraftsmål 1 her i dag. Dette var med å forhandle frem, og drivkraften bak utviklingspolitikken er å avskaffe all ekstrem fattigdom og selvsagt få land som i dag er fattige til å utvikle seg til mellominntektsland. Og så er det ulike virkemidler, og vi har en debatt om det. Hvordan får vi til det mest effektivt? Og alle land kan ikke satse på alt, og Norge er, selv om vi er store på bistand, så må vi også velge noen hovedprioriteringer. Og de ligger jo fast, som jeg sa, helse,
Det ligger fast både på det humanitære, det ligger fast det vi har gjort innenfor energi, klima og regnskog. Og så har vi lagt til dette med utdanning, og det har vel også vår partner KrF vært veldig sterk tilhenger av, og vært kritisk til at det har gått ned i de senere årene. Så når det gjelder dette med fattige land sør for Sahara, Mali, Burkina, Niger, Sentralafrikanske republikk. Dette er jo noen av de fattigste landene i verden. Så hvordan man skal få det til å være at en økt satsing her skal være at man ikke skal satse på de aller fattigste. Her har du lommene, kanskje noe av det mest ekstreme fattigdommen i verden. Slik at det passer jo inn i regjeringens strategi og satsingen på Mali for eksempel. Og en økt tilstedeværelse i salen er noe Stortinget også har vært tilhenger av. Så sier jeg innledningsvis at vi skal fremlegge en stortingsmelding om veivalg i utenriks- og sikkerhetspolitikken, hvor vi skal se sikkerhetspolitikken nå gjennom et sikkerhetspolitisk prisme, for det er mange nye sikkerhetspolitiske utfordringer som vi står overfor. Alt fra cyber, mer uforutsigbart Russland, det er ISIL, terror, sårbare stater og dette. Men dette er ikke en ut... Det kunne kanskje blitt en liten misforståelse at dette er en utviklingspolitisk melding. Nei, dette er ingen utviklingspolitisk melding. Dette er en oppfølging av refleksmeldingen fra 2009, som var skrevet i en situasjon hvor vi står overfor en snillere verden. Og det er jo også noe til det Nygaard sa. Altså det er selvsagt slik at en av mine hovedoppgaver er å påse at Norge har et sterkt suverenitetsvern, sammen med forsvarsministeren, også påse at vi har et forsvar som er tilpasset det sikkerhetspolitiske situasjonen vi er i. Samtidig så ser vi at det sikkerhetspolitiske bildet er mye mer sammensatt og komplisert enn tidligere. Migrasjon er deler av dette, terror, ustabilitet. Så dette må også reflekteres i en slik beskrivelse. Derfor så har vi fremlagt også en stortingsmelding om de nye globale sikkerhetsutfordringene som Stortinget har behandlet. Så hovedprioriteringene og forutsigbarheten i den norske utviklingspolitikken er egentlig veldig stor. Den største endringen som har skjedd de siste tre årene er at vi har løftet utdanning, og så har vi satset mer på humanitær hjelp, men det har alle land gjort når vi står overfor den type historiske humanitære kriser. Hvis vi får økt handlefrihet fremover, hva skal vi satse på? Der mener jeg at mer enn tidligere så er jobbskaping, satsing på privat sektor, og hvor vi kan jobbe sammen med finansinstitusjoner og lignende, så vi kan scale up. Det er viktig. Og dette med kapasitetsbygging rundt skatt, dette med bedre forvaltningssystemer, bygge ikke-korrupte statsorganer. Når det gjelder kompetanse, som Eggen var inne på, og har jo erfaring selv som fra evalueringsavdelingen i Norad. Jeg tror du har et godt poeng i at i en situasjon hvor bistanden har økt fra 15 milliarder til 37 milliarder fra 2005, så er antallet som jobber med dette i Norad og i UD er kanskje økt med 30%, og så har du hatt en mer enn dobling av bistanden. Hvis du legger alt inn i FN og i utviklingsbankene og sånn, så overlater du den forvaltningen til de. Men hvis vi skal drive også med prosjekter selv i disse partnerskapslandene, så krever det også stor kompetanse, det krever forutsigbarhet, og det krever at folk opparbeider seg den kompetansen over tid, og ikke jobber med det to eller tre år. Så jeg ser det poenget, og med den nye direktøren i Norad, Jon Lomme, som sitter her, som kommer fra OECD, og som har ledet det arbeidet, knyttet til hva er det som fungerer i utviklingspolitikken, så var det jo også et sterkt signal fra meg om at vi ønsker å bygge, og må bygge mer langsiktig kompetanse for å få til dette viktig. Dette er noe av det mest komplekse vi holder på med. Hvordan skal vi skape utvikling? Vi må være villige til å ta risiko, men vi skal ikke ta unødvendig risiko, og vi må også hente inn det som er den fremste forskningen i verden. Altså, jeg er veldig lite ideologisk når det gjelder utviklingspolitikk. Nesten ikke i hele tatt. Det eneste jeg er opptatt av, det er at det skal fungere.
og at vi skal få til utvikling, og at vi skal avskaffe fattigdom. Og så ser vi at det noe som fungerer bedre enn det andre, men der det jo nye erfaringer hele tiden, og der skal Norge være helt ledende i å skaffe seg den kompetansen. Og det går jo på det enkle svaret på dette med hårete mål og ambisjonsnivå. Altså, hadde jeg et høyt ambisjonsnivå? Ja, altså, jeg mener jo det min oppgave å ha et høyt ambisjonsnivå, ellers så burde jeg jo sette meg om etter noe annet. Men det må jo være realistisk, men ambisjonsnivået er jo, som jeg sa, også den første målet i bærekraftsmålsetninga, nemlig å avskaffe all ekstrem fattigdom. Det er jo et litt hårete mål. Det ble det sagt også i 2000, da Kofi Annan lanserte tusenårsmålene, så at Kofi Annan, det husker jeg, var, og både i Monterey og senere, sa, og dette var helt urealistisk å halvere antall fattige, som ble det ekstrem fattigdom, innen 2015. Skjedde i 2012. Så noen ganger så strekker man seg litt ekstra når målene også er ambisiøse, og det er utrolig utfordringer innenfor dette området, men når det gjelder de konkrete prosjektene, så tror jeg vi må være mer realistiske. For jeg synes det er veldig synd hvis gode prosjekter blir liksom sabla ned, fordi at det ikke nådde alle de målene som vi har satt oss opprinnelig, så har det mådd for eksempel 70% av de målene, så blir det stemplet som et dårlig prosjekt. Der må vi være flinkere også når vi setter målene, men vi må kanskje være flinkere også når vi presenterer over for pressen. Men perception is reality. Ok, da har vi 2-3 minutter igjen. Da har vi Regnskogsfondet og Utviklingsfondet. Veldig korte spørsmål. Vær så snill. Lars Løvold, Regnskogfondet. Tusen takk for en bred oversikt. Jeg vil gjerne at du knytter noen kommentarer til to ting du ikke nevnte eksplisitt. Betydningen av intakte økosystemer og tilgang på levende naturressurser for de fattigste i verden som ofte ikke har penger og som ofte overlever og bygger sin utvikling nettopp på tilgangen på naturressurser. Det var det ene. Det andre er, hva er betydningen av et sterkt, levende og kompetent sivilsamfunn i landene i sør? Kari Partapoli, Utviklingsfondet. Flyktningregnskapet kom i går. En av de store migrasjonsstrømmene fremover blir klimaflyktninger. Lurer på om du kan si litt om Norges ambisjoner på langsiktig klimatilpassning og klimarobusthet. Og så et spørsmål angående sivilsamfunn i Norge som kanal. Hvor mener du at vi kan være med og gjøre den største forskjellen i utviklings- og bistandspolitikken? Takk. For det. Det var de to siste spørsmålene vi rakk. Dessverre for alle andre som har tegnet seg. Vær så god. Takk for det. Jeg kan gjerne fortsette, men jeg vet at man har, folk må kanskje komme seg på jobb også. Lars, også det andre altså, når det gjelder sivilsamfunn. Sivilsamfunn er en viktig og svært viktig komponent i utviklingsland for å skape utvikling. Jeg ser veldig få land som har blitt til demokratia og som har utviklet seg i en positiv retning uten at du også har noe mellom individene og samfunnet. Der er det sivile samfunn helt avgjørende. Det har vi i Norge. Vi har et sterkt sivilt samfunn. Vi har en sterk samfunnsdebatt, og det er en viktig del av den norske veven. Og samarbeidet mellom norske sivilsamfunn og sivilsamfunn i utviklingsland er vesentlig. Og det er mange gode resultater. Ikke minst er det mange som også greier å mobilisere mange frivillige, som gjør en enorm innsats i mange utviklingsland. Så er det spørsmålet om økosystemer, tilgang til naturressurser. Dette er jo spørsmål vi har diskutert også for 10-15 år siden. Det hadde en annen hatt på. Det vi opplever og vil oppleve fremover er at med stadig økende befolkning, vi går kanskje fra 7 milliarder i dag til 10 milliarder i 2050, så vil presset på naturressursene øke ytterligere. Og økosystemene leverer både mat, det er rent drikkevann, det er mange ting som vi tar som en selvfølge, og de prises ikke ofte.
Men det å ikke beskytte de har som oftest en høyere pris og kostnad enn det å beskytte de. Og den vinkelen ofte ikke med i debatten. Derfor så har jo økosystemer, biodiversitet og disse spørsmålene også blitt en viktigere komponent i norsk utviklingspolitikk. Og der gjorde Erik Solheim en utrolig bra jobb. Nå blir han jo også leder av FNs miljøprogram, UNEP, så vi vil ha Erik som en klar røst innenfor dette området også fremover. Og der er tilgang på naturressurser også for de aller fattigste viktig. Så er det spørsmålet om klima, flyktninger og klimaendringer. For det første så må vi jo forsøke å frikoble veksten, den økonomiske veksten, som bør være mer inkluderende og mer jobbskapende fremover fra veksten i CO2-utslipp. Så det den kutt i CO2-utslipp. Så har vi jo tilpassningsagendaen, som du også var inne på. Det må tilpasses ganske kraftig, for klimaendringene har allerede startet. Vi ser de, vi kan ikke være naive når det gjelder det. Det er også et viktig område, ikke minst for å skape andre muligheter hvis klimaendringene først har oppstått. Og dette er jo områder som vi også er tungt inne på. Tusen takk. Takk til alle. Før vi gir en dundrende applaus, skal jeg bare si at neste ordinære frokostmøte her er 24. august om fremtidens arbeidsliv. Og vi er også til stede i Arendal og har et par eventer der, blant annet en om utviklingspolitikk. Tusen takk for i dag. Tusen takk, utenriksminister.